kjent dronningen I noen år, men det først nå I de senere år at vi har faktisk stått på samme arbeidsplass og jobbet med våre egne ting, og etter hvert også med felles ting, altså stått så tett på hverandre I prosessene at vi har tillatt oss å blande seg bort I hverandres uttrycksform og det veldig fine de overgangene her da. Ja, de kjempefine, det enig. Bare tenkte jeg skulle få litt mer. Det jo veldig spennende å blande hans verden med bokstaver og det han holder på med, og jeg med mine naturbilder. Det en veldig intuitiv og lekende form, som jeg synes personlig veldig, veldig spennende. Det lek med farver, det lek med metoder og forskjellige jern man bruker og forskjellige uttrycksmåter man kan finne her, som jeg synes veldig, veldig spennende og veldig morsomt å holde på med. Vitenskapen og gleden I forhold til grafikkmediet som hun legger for dagen jo veldig smittende. Det en sånn bra energi I det samarbeidet som har liksom gjort at det har utviklet seg sånn som det har gjort. Så mens når vi da jobber enda tettere på og I fellesskap skal lage noe som vi begge to skal signere, så kommer man jo inn I en helt annen prosess. Mm. Men I høy grad så føler jeg at det en naturlig sånn flyt av Absolutt. Å prøve ting og ikke være redd for å... Gå I hverandres bed. Ja, nettopp. Mm. Og det bare å stå på... Og den tilliten tror jeg må være der for at man skal klare å få en slags energiutveksling som meningsfullt. Ja. Det har jo gått rimelig bra da. Det har det hyggelig at du sier det. Jeg synes også det. Og så opp her. Og så ut der. Og så ut der, ja. Jo for å fremme grafikken egentlig som kunstart og få mennesker til å forstå at dette også en veldig interessant måte å arbeide på innen kunstens verden. Det finnes så veldig mange metoder og måter å utøve grafikk på. Og dette tror ikke jeg alle egentlig klar over, og vi kan kanskje hjelpe til da. Og vise at dette går an å få til på veldig mange forunderlige og spennende måter.
da. Det er bra.